Denne videoen til de av dere som lurer på om jeg fortsatt ute og gjør min daglige joggetur. Og som dere ser i bakgrunnen her, så sola på vei ned. Ganske magisk sånn sett. Og ja, jeg ute og får meg en løpetur igjen. I dag det lille julaften, så dagen før dagen. Da sitter mange hjemme og gjør seg klare for den store dagen. Mens her nede så går livet sin vante gang. Hadde ikke vært for trubadurene på enkelt av pubene her, så tror jeg, som spilte julemusikk, så tror jeg faktisk ikke jeg hadde merket at det var jul i det hele tatt. Uansett så ønsker jeg alle dere der hjemme en riktig god jul. Og kos dere i morgen. Jeg kommer til å storkose meg på vei opp El Teide. Og kommer nok til å sende noen rapporter derfra også, men ikke før jeg ferdig med det. Så ha en fantastisk lille julaften i Norge. Her ser dere min julegave til meg selv. Et par barfot løpesko. Som jeg veldig fornøyd med, som jeg bruker nå hver dag.